Hallo folkens, og velkommen til nattprat med Ole Johannes. Egentlig så hadde jeg bestemt meg for å filme denne videoen på lørdag, men jeg føler liksom at jeg har lyst til å snakke om det nå da. Jeg har så himla masse å si om akkurat dette temaet, og ja, fordi tingen er at som veldig mange av dere sikkert har fått med dere i det siste, så har mediebildet på veldig masse preget av dette med homofili og stereotypen homofili, maskulin homofil og feminin homofil. Og jeg føler at det er ikke noe jeg kan på en måte se forbi da, fordi jeg har mine egne meninger om akkurat den saken. Og da tenker jeg spesielt på skam, fordi det er et veldig sentralt tema i skam. Selv om i skam så handler det liksom om forholdet mellom Even og Isak, men det handler om hvordan Isak sin vei ut av skapet er, og hvordan han føler dette med å være homofil da. For etter alt å melde så virker det som om han er homofil og ikke bifil. Det kan jo selvsagt være at han er bifil da, men sånn som jeg ser det, så virker det som han er gay. Og i det klippet hvor Eskil og Isak snakker sammen, så er det liksom det er et eller annet som treffer meg veldig da, fordi selvsagt så sier Eskil sånne viktige ting om at vi er homofile, vi har kjempet, og vi går gay pride for en grunn og sånne ting, og derfor vi vil stå opp for våre rettigheter og feire at vi har rettigheter, og at ting blir bedre liksom. Men samtidig så ser jeg Isak sitt poeng. Ikke sånn at det er sånn at han snakker imot homofile, at det liksom, det støtter jeg liksom ikke at han ikke har klart å akseptere seg selv ennå, men det er fordi han sliter og heller på å komme ut av skapet, sant? Så han er ikke helt komfortabel med å være seg selv. Men det er liksom, det handler om dette med den maskuline homofile og den feminine homofile. For det er ingen hemmelighet at veldig mange ser på homofile som skikkelig feminine. Men det er jo ikke sånn vi skal se på homofile, tenker jeg da. Fordi det finnes både maskuline homofile, og det finnes både feminine homofile. Og det skal ikke ha noe å si hvordan du oppfører deg, eller hvordan du ser ut. For at det er ikke det som skal definere legningen da. Det som skal definere legningen din er liksom hvem du tiltrekkes av, og hvem du vil være sammen med, hvilket kjønn du vil være sammen med. Ikke om du liker å gå med joggebukser og gensi, eller om du liker å kle deg opp i klær for Sara og hele pakka liksom. Det handler ikke om klær og mote og oppførsel, det handler om hvem du tiltrekkes av, og ikke hvem, ja, dere forstår tegninger. Men det er liksom, jeg synes det er et veldig viktig tema å få fram, fordi det er veldig lite maskuline homofile forbilder i samfunnet, eller det er liksom, det kommer selvsagt ut homofile som er litt mer maskuline enn andre homofile, men det er liksom, det er overflod av disse feminine homofile da, og jeg synes det er veldig dumt, fordi jeg kan godt si at jeg er midt på rangen, eller sånn midt på rangen, fordi jeg kan være veldig feminin, og veldig sånn Kim K og oh my god liksom, men samtidig så kan jeg være veldig mandig og være sånn, jeg kan godt grave i jord og bare sånn få skikkelig masse møkk på fingrene og sånne ting, og det er sånn, jeg vil ikke at folk skal bli definert ut ifra liksom, ja, dere forstår tegninger, jeg er sinnssykt dårlig til å forklare meg selv, men jeg synes ikke det skal definere homofil, og jeg synes det er litt dumt at det alltid skal spilles på at folk mener homofile er så himla søte og sånne ting, fordi det finnes andre homofile enn bare de feminine homofile. Det finnes også de mandige homofile, og jeg synes det er viktig å få fram det, og jeg synes vi trenger maskuline forbilder, sånn som i Skam. Isak, han kan bli et maskulint forbilde, men akkurat nå så blir ting fremstilt litt feil, fordi han
er ikke helt komfortabel med seg selv og sin legning ennå. Og det er det som er problemet hans da, sant? At han ikke har helt klart å godta seg selv. Og det må vi la Isak få seg tid på. Nå snakker jeg som om skamskore virkelig, men jeg lever meg veldig godt inn i skam. Men det er sånn, han har et poeng med dette med at alle homofile trenger ikke å være der homofile. Det er sånn, oh my god, liksom. Alle trenger ikke å være der. Det er liksom, ja, nå føler jeg har gjenfortalt meg masse, men det har også kommet ut masse kommentarer på Aftenposten og sånne ting, at det er mange som er redde for å komme ut av skapet fordi de er redde for å satt i den homofile båsen, og det synes jeg er utrolig trist. Fordi den homofile båsen handler ikke bare om dette med å være en feminin homofil. Det handler om hva kjønn du tiltrekkes av. Og det er det liksom. Det er ikke noe verre enn det. Og jeg tenker sånn, alle kan stille opp i Gay Pride. Everybody. Det er sånn, vi stiller opp for å feire at vi kan være oss selv. Og hvorfor skal det være et problem for så mange? Det er liksom, vi skal være oss selv, og vi skal feire at vi får være det vi er, og liksom være en del av samfunnet da, fordi det har ikke alltid vært sånn for homofile. Og jeg synes bare vi skal være litt mer åpne for at det finnes forskjellige typer homofile, og at det ikke skal være noe problem i å være litt annerledes og gå ut av den stereotypen som har blitt skapt av det. Ut av den såkalte båsen. Fordi vi er jo helt likestilt med alle andre mennesker. Og selv om vi liker det samme kjønn, så er vi akkurat like mye verdt som de heterofile. Det er rett og slett bare min mening, og det får dere bare respektere, fordi jeg synes det er veldig viktig å få fram at vi trenger å gå litt ut av stereotypen og bare stå frem som den vi er, og ikke bare springe rundt og være noen andre enn den vi er. Og jeg sier ikke at folk ikke er den de er, fordi er du en feminin homofil, så er du en feminin homofil. Men det skal også være like greit å være en maskulin homofil. Ikke sant? Og jeg bør egentlig sove, for jeg skal på jobb i morgen. Sikkert ikke når dere ser denne videoen da, men jeg bare følte for å si min mening da. Ok. Tusen takk. Og sånn, by the way, I love Even and Isak. Oh my god. Denne storylinen, helt amazing. Helt fantastisk. Og Skam kommer til å bety så masse for mange homofile, og det blir jeg så utrolig glad for. Sesongen er ikke over ennå, og det er enda mye mer spennende og fantastiske ting som kommer til å skje. Det blir nok masse drama, men jeg tror det kommer til å komme med en god konklusjon helt in the end. God natt.